Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Ballymun. Ja, da fortsetter vi der vi slapp sist. Jeg sa jo det at jeg måtte prøve å få konsentrert meg om den innhøstningen nå, for grisen sin del. Men vi skal ikke basere hele episoden på det der, altså. Så ikke vær redd for det. Jeg tenkte bare slik oppstartsmessig, fordi at da får de ikke se, for nå har jeg... Oi, beklager. Nå har jeg drevet natten gjennom og høstet potet, for nå er det jo to potetmaskiner da, som jeg har gående. Og ja, det går veldig bra. Jeg begynner faktisk å se en ende på det. Casen, den har jeg fått gått med avløser på, og den har vi snart gjort seg ferdig. Så, den har gjort seg ferdig for å være helt ordrett. Så det går fort fremover. Så det vi skal gjøre nå, som en oppstart i dag, det er at vi skal få gjort ferdig denne poteten. Det skal jeg ta selvsagt offscreen. Vi skal få slippe å sitte og glane på det, for det er langtekkelig arbeid. Men da skal vi kjøpe en maskin til, og den maskinen den skal ta opp sugar beets. Med å kjøfte jorde 16, hvis det ikke hukser helt feil. Så det vi skal gjøre da, at vi skal kite på den maskinen, men den er så stor. Så det går lang tid på at den faktisk blir full. Så det jeg tenkte vi kan gjøre da, at vi kan sette i gang diverse andre små oppgaver som skulle være gjort. Se her, nå kjørte jeg forsynet meg for langt. Ja, ja. Vi kan komme opp til grisen uansett, Lell, så da blir det litt, ble litt ekstra omvegg. Men. Hva har jeg satt og pratet om? Jo, det var alle disse arbeidsoppgaver uten. Ja, vi kan finne på noen andre arbeidsoppgaver. Vi skal sette i gang en traktor til pløye. Det er der vi har taket og høstet inn potet nå. Når vi har gjort det, så skal vi... ta litt slik forefallende arbeid litt rundt omkring. Vi vil ta rydda inn hos kyden, fordi at der er det møkkjøtt. Cleanessen er på 0%. Vi har jo kjørt inn helm og alt da. Men det er da at det, ja, cleanessen ligger på 0. Der skulle vi hatt gras. Nei, det skal jeg faktisk ikke. Det hadde jeg glemt. Det er Bjørn Holm det. Beklager. Her har vi kjørt grass, så for du som tenkte, å herregud nå, så ja, det var meg. Det var jeg som klarte å surre til det der. Det er ikke grass, det er det ikke. Men vi skulle hatt kjørt på litt og fått spraya. Det gjorde som det er grass på. Slik at vi blir kvitt ugrass. Og nå er jeg veldig spent, jeg har ikke sjekket ut. Hvor mye potetene kan faktisk kjøre hit, om det bare er å dynge på alt den jeg har. Men er det det, så er det kjempebra, kurant, for da slipper dette der med å sette inn på oisan, ups. Kløne, hvordan i alle land og rike fikk meg til det der. Uff, der ser den. Jeg får til mye rart, bare jeg får begynt. Skal vi se. Ja. Så det er litt å koke på agendaen i dag. Jeg glemte å ta en ting i går. Så det får vi ta i dag. Gårsdagens episode, det var jo episode 100. Woohoo! Så nå, siden jeg begynte, det er vel 3 måneder siden jeg begynte, tror jeg. Så har vi lastet 100 episoder opp på kanalen. 100 episoder, og vi fortsetter med pågangsmot. Vi skal ha mange, mange flere følgige 1000 episoder. Jeg har fått veldig mange spørsmål, veldig mange oppfordringer til å ikke slutte med YouTube. Det har ingen formening om. Jeg har skrevet det til deg som har sagt at jeg ikke må slutte, slik at jeg har kommet på YouTube for å bli. Men jeg har en annen med gledelig nyhet. Nå skal vi se. Jeg må bare se på tiden min her. Ja, ja. Det går. Jeg har med en annen gledelig nyhet. Her på siden min
Så om ei lita stund, jeg tippa ca. 14 dager, for det er litt ting som må ordnes først. Men vi skal få inn ett spill til. Og det spillet vi skal ha inn nå, det med, altså alt er jo simulert vi skal spille her på den kanalen her. Og det er den Workshop Simulator 2018. Det gleder jeg meg til. Jeg har sittet og fulgt meg litt på det spillet, for jeg sitter og følger med på new release og slike ting. Og det spillet, det slår meg til føttene, altså. Det er så knallbra. For dere som ikke har sett, jeg kan ta et bitte lite grann innblikk. Altså fortelle dere bitte lite grann om det. For dere som ikke har sett det. Det er selvsagt simuleringsspill. Workshop, det er jo verste. Så det en skal gjøre, er en full av talt, han. Det en skal gjøre, er det at han skal reise rundt, kjøpe biler, pusse opp til den tilstanden han vil pusse opp i, da. Faktisk såpass enkelt og greit som det. Og kan du selge VR. Og du med gjør du reiser rundt på låver, da. Garasjer og skrothandlere og alt mulig rart. Og sjekker etter biler og diverse deler som kan plukkes, da. Fordi at hvor bil du kjøper, mangler jo for eksempel panser og dører og slik, ikke sant? Så skal han da for eksempel ta full motoroverhaling, ny girkasse, etc. Du kan faktisk gjøre på det spillet som det er i virkeligheten. Så jeg er veldig, veldig klar for å begynne å spille det spillet. Det er bare litt rann med, jeg har grei internettlinje, men det som skjer da, at et par dager i veka så blir det lastet opp to filmer. Så det som er jo hele kluet til at jeg litt venter, det er at jeg vil ta en ny internettlinje inn i huset mitt. Så derfor så går det litt rann tid på det, ellers så kunne man begynt med en gang for min del, men jeg vil ikke, altså jeg har så mange som er her før Farming Simulator da. Og det er jo det som er hovedspillet jeg skal ha. Så det kommer ikke til å gå bort ifra på noen måte, så derfor så kommer jeg ikke til å vike noen episoder her da, til noe annet. Her er det Farming Simulator. Det er første prioritet uansett. Men ja, nei, dette blir topp. Jeg gleder meg som sagt. Jeg håper du med glede av dere. Og når jeg får den nye internettlinja, og jeg ser hastigheten som jeg har, en får da, hvor den klarer den optimalt det jeg trenger den til da, så kan det nok hende da at vi kan bli sjåan, ja, gjerne kanskje to episoder på kanalen her per dag da. Men dette er jo selvsagt ingenting jeg lover med antall episoder per veke da. For jeg kan ikke låse meg med da at jeg blir sittet på PC-en min 24 timer i døgnet. Det går ikke. Men jeg håper da at det kanskje var en liten alright sak å få høre. Men kan godt ta faktisk på den der workshop simulator. Så kan vi ta litt av konkurranse. Dette er kun hvis de kan ha lyst og vil. Er det at du gjerne gå inn på Facebook-siden min, Games of Thor, dele den, og det du med kan gjøre er at når du har delt filmen min da, på Instagram eller på Facebook og slike ting, filmene mine her fra siden min, så kan de ikke ta og tagge meg. Og da kan de ikke bare tagge hashtag Thor, og slike ting, så skal vi ta litt av konkurranse, og da den til dikkene som har laget mest hashtags og slike ting, er med i trekningen på å få det spillet da, på Steam. Da, det, ja, jeg skal se litt på det, men jeg regner med da at da ordner jeg slik at dikkene får gavekort på det på Steam til meg, når jeg tek opp start på den på kanalen min da, på det spillet. Og da, ja, da får de ikke han som sagt
gratis Steam-spill. Da må vi kan jo selvsagt ha Steam installert på PC-en og ha bruker og alt dette, men det trenger jeg vel ikke fortelle de kan. Det kan jeg vel såpass oppegående som jeg vet, så det har de kan full peiling på. Men nå sitter jeg og rabler og babler. Skal man se hvor lang tid har jeg brukt på alt dette jeg har kauka om nå, tror jeg. Ja, det var ikke så galt det. Jeg har faktisk ikke klart å bruke mer enn snaue 10 minutter på å sitte og bable i VG. Men dette er jo for de kan da. Og jeg håper som sagt at de kan med bli like energisk på tanken med det der Workshop Simulator, altså. Det er i hvert fall knallbra spill. Så det skal bli kjempemoro. Men da, jeg skal ta så fortsette offscreen, jeg er noen slik at vi får tid til noe annet med. For ellers blir dette her bare rabalder. Så se oss med om et sekund. Sånn, da er det nytt plass. Det er slik at 2,5 potetmaskin, det er et plass. Da er det 50.000 potetliter. Det er mye potet. Men ja, så nå går det fram. Jeg regner med det blir en to turer til. Hvis det blir to turer til, så blir i hvert fall den der siste turen da. Ovan til derifra, den blir relativt liten. Det blir ikke fullt plass der da, men det er det samme. Man må da kjøre det bort uansett. Ja, det blir litt prating med i dag, fordi at jeg har veldig mye på hjertet i dag. Det har vært med veldig mye prat om dette der med at om jeg kan spille noe annet enn Farming Simulator da. Og det har vel egentlig hele tiden i kortet løgget der da, at jeg skal det. Så i hvert fall på den kanalen her da, så blir det jo et pluss for de som har spurt om det. Da med den der Garage Mechanic Simulator 2018-saken. Men, jeg har sagt det med, men jeg har sett ut fordi at det med har vært veldig mye på grunn til internettytelsen min. På grunn til at jeg har utsett dette her, og det er jo den der kanalen som jeg har pratet om lenge, den Games of Tour Extra. Den skal med opp når jeg får den internettlinja, så det går an til å utnytte bedre. Så det som blir bonuset der da, med den kanalen, er det at der har de ikke muligheten til å kunne være med meg på diverse spill. Det kommer til å bli en del streaming på den kanalen. Mesteparten, tror jeg, kommer til å foregå på spillplattformen PlayStation 4. At jeg kommer til å konsentrere meg ganske mye der, for at det, jeg kan i hvert fall gi pekepinn på ett spill da. Som jeg kommer til å spille en del til, det er Rainbow Six. Der kommer jeg til å være en del med online. Jeg har ikke lagt plan egentlig så veldig mye lenger på, altså jeg har selvsagt tenkt igjennom dette, så det blir ikke, kanalen blir ikke startet på sparket altså. Men jeg har tenkt meg litt om hvor jeg vil dra meg ut da, på den kanalen. Og i hvert fall Rainbow Six, den kommer til å komme dit. Så kommer det til å komme en del andre ting med. Jeg kommer hele tiden til å legge ut hvor slags spill på hvor slags dag, og alt dette der, selvsagt. Så ja, det er lønnsomt å følge med i fremtiden. Det blir mye alright, for nå kommer vintersesongen, nå kommer de kalde, sure, tråde dagatten. Og da er det vel ingenting som er bedre enn å sitte inne og spille og ha det litt moro. Så det, da skal jeg komme tilbake så at jeg må lage meg en ny bruker og slik på PlayStation som jeg kan bruke til den kanalen da. Så ja, det kan bli mye moro, kanskje mye nye vennskap, og ja, jeg tror det skal bli veldig bra. Så da har de kan fått veldig mye ny informasjon i dag. Ja, ikke alt er nytt da. Dette med den kanalen, det har jeg jo pratet på siden juni. Men det er liksom dette med den, som jeg sa da, internettlinja. Den må være up to date hvis at jeg skal klare å få ut faste videoer pluss de andre videoene.
Det som jeg sa i stad, at Farming Simulator, den blir aldri vært bort. Den kommer til å være grunnmuren på hele kanalen. Så den skal få være akkurat som den er. Daglig opplastning 7 dager i veka. Så det skal bli ålreit å kunne drive på framover med dere. Men det jeg må da, at jeg må planlegge veldig framtidsmessig. Så jeg kommer til å lage det slik at jeg forklarer en liten periode før hvor jeg skal gå over på ta neste brett. Så hvor de kan vil se på deg i brettet og slik må de kan legge at de i da kommentarfelt, eller jeg kommer til å kanskje sette opp meningsmåling i filmen, eller et eller annet lurt noe. Ja, bare slik fordi jeg må ha buffer av filmene mine i periode, slik at jeg slipper å havne bakpå. Også dette der, hvis jeg kommer for mye, ikke sant, så da plutselig så har ikke jeg nok tid til å kunne gjøre noe så helst. Skal vi se, han der bollefrans der, han er snart full, så da kan vi tømme den med en gang. Så da skal jeg ta også fortsette litt offscreen, så har de kan fått litt å tygge på. Nå er det jo ikke så lenge de kan få tenkt over det jeg har sagt. For det blir da bare et sekund for de kan uansett, men for meg så blir det mer enn et sekund da. Men da sees vi om et sekund. Sånn, da har vi nesten kommet i mål. Da er det bare et plass til etter dette her, og det blir jo bare et pittelite et. Så dette her, det har ganget voldsomt bra. Jeg måtte slå ned tida her med, fordi at tida begynte å flyge så voldsomt fort, så skulle vi få tid til litt av de andre som vi pratet om, så måtte vi gire ned litt. Så da er det denne, som sagt, dette lasset her, og et lass til. Så er vi ferdige med potetopptaking. Så da skal jeg bare kjøre offscreen, ja, så se oss med meg et sekund. Sånn, endelig! Så da er vi ferdige med potetopptaking i år. Dette tok jeg med mye lengre tid enn jeg hadde sett som dette kom til å gjøre. Men. Slik er det bare at blant. Så da skal vi fort hus ned, og så skal vi få tømt resten til deg potetaten opp til grisene. Hallo, gammel. Du så sikkert han som sa på krakken der. Så skal vi bare få kjørt denne her veldig fort og gale bort på jorda nummer 16. Og så skal vi hente en annen maskin, for da skal vi til oss å ha opp sugar bits. Det blir startet i dag, selvsagt, men jeg får ikke tid til å kjøre ferdig alt i dag. Jeg vet det er noen som irriterer oss over dette der, at det starter oss å stoppe, og så begynner på det på en annen episode, for at det er mange som synes det er greit at han blir ferdig med det, da, for å si det slik. Men ja, det er begrenset hva jeg får tid til på episoden, og det er begrenset hva jeg får tid til på privaten, holdt jeg på å si. Så derfor så lytter vi slik at han starter på en ting, og så avslutter han, og så kan han starte alt. Men det jeg prøver da, nå vet jeg da at det er klinisk umulig på denne episoden her, men det var jo på grunn av at jeg hadde en del å prate om med. Men jeg prøver i hvert fall å da finne på andre oppgaver på den andre episoden, mens da en avløser kjører inn. Eneste jeg konsentrerer meg om da er jo å kjøre mellom. Så derfor så gjør vi det slik, og jeg håper det er greit, og at folk forstår hvorfor jeg gjør det da. Så det som kommer til å ta lengst tid nå, det blir jo ikke onscreen, det gjør jeg offscreen, men det er å få den der maskinen vi skal bruke nå bort til det jordet der vi skal høste inn. Det er jo ikke en maskin som går i 150 km i timen, så det, ja, det kan bli en god kjøretur. Sånn, det var nesten så jeg tok hjelet vårt. Men nå må jeg grise at den være fornøyd når vi får kjøpt deg og skal begynne å gi deg mat. Det eneste jeg har tenkt på, det var egentlig fryktelig dumt at jeg ikke tenkte på. Men, etterpå klokskap, det løv det med. Men det som var at man skulle ikke kjøre til rubbel og beta på potetitt.
Vi skulle kjørt inn på lageret med, for dette hadde vi tjent gode penger på å selge. Er det fullt nå? Ja, det er det. Nå kan vi kjøre resten da. Inn på siloen vår, men antis så må du hitatt fordi at det blir tomt hos grisiten, ellers så blir det så da at vi selger det. Men da skal jeg kjøre bort på gården og få tømt. Det er jo ikke lange stubben, det er jo bare rett ned i høyet her. Der var den autosave. I skvettetider altså, når den kommer, alt stopper. Det blir liksom litt der plom. Da stopper jeg å prate med, har jeg lagt merke til. Skal vi se, det blir da den siloen bort på her, tror jeg. Det er så mange siloer. Skal vi se. Greit. Kjef. Ha. Håper det er her da. Storage. Potato, ja. Da var det vel her vi måtte stoppe, og så gå ut, og så aktivere den maskinen før en medaljetak fikk tømt. Oi, sant. På med den. Nei, setter meg fast i min egen henger, jeg. Jeg må ikke springe, da. Hei, det vil den ikke være med på. Men for snu kan faktisk være et problem det med. Skal vi se her. Også ikke kjøre alt for mye ned i hekken vår selv han da. Skal vi se her. Der, vet du. Det var faktisk at den måtte kjøre rett i veien. Rare greier. Nei, men da sjås med meg et sekund. Velkommen opp i masen min. Da er det her. Lurer på om man er låg nok på taket til å kunne gjøre dette med traktoren. Det finner vi for øvrig fort ut. Lurer på deg om jeg skal ta litt forhåndsregler her. Hei. Gå opp at. Vi må se. Hohoho, det gikk akkurat. Vi må se da. Full konsentrasjon første gangen jeg kjører her. Jaggu hadde de grisa mykje, sa kyden våre, sa altså. Men fortsatt så står cleanessen på null. Det var da rart. Oi. Hallo, skal vi ikke løfte traktoren? Hva da? Ikke kjøre sånn med på den, kanskje? Sånn. Får jeg svinga nå, tror jeg. Jeg kan bare beklage klønnsomheten, altså, med denne traktoren her, men det er første gang jeg har brukt lasteapparatet. Tutut! Takk, ku. Sånn. Nå videre mye mer bedre enn dette, trenger vi jo egentlig ikke rydde ut heller. Så jeg tror vi bare får kjørt oss ut av det, før enn det skal ku til å gå i vegen at. Nå rakk hun akkurat. Ja, det gikk ikke det nå. Så rart dette der. Enkelte ganger så går det an å bare å bruke musa uten til traktoren, holdt jeg på å si. Men nå vil det ikke gå. Jeg regner med at det bare tipper. Det var det. Sånn. Kjempebra, altså.
Liker den Massin her. Han er så liten og snedig. Han er så anvendelig egentlig som slik, oi sann, slik gårdstraktor da, som vi bruker han til nå. Så jeg er glad i den der og der. Vi må se. 18-porten. Sånn er det her egentlig da. Men hva er det andre han skal rydde, tror jeg, for å få opp klinesen der, ass? Oi. Sorry, ku. Det er det da, sura går. Ja, det spørs om det bare går av litt av stunden, da, før enn det ordner seg. For det skal man se, så vi går inn på animal-dialogen vår. Klines. Ja, 0% fortsatt. Skjønner ikke det der, det, egentlig, men vi skal da finne ut over det. Men nå har han figuren vår full tank med, så da får vi ta oss og få reist til han. Sånn. Da blir dette her som blir det siste vi gjør i dag. At vi får tømt han. Vi starter han selvsagt ikke opp igjen da, for da skal han bare få stå og godgjøre seg til neste gang. For nå, da blir det faktisk neste episode da, beklager. Da er det da vi begynner å skal ha gris, jeg ser frem til det. For det, jeg synes det er noe eget med den grisedriften. Så jeg synes det er fryktelig morosomt å ha grisen, så derfor så ser jeg så fryktelig frem til det som jeg gjør da. Så det skal bli kjempemoro og begynne med det. Det var litt synd med denne maskinen her, fordi at jeg hukste ikke på det heller, så det er min egen skyld da. Men dette der med at hun er LED-styrt, fordi at nå fungerer ikke den der AIO-modden vår. Hadde det ikke vært LED-styrt denne maskinen, så hadde det fungert. Så da hadde det vært så mye lettere, for den gjør så mye bedre arbeid enn den normale avløseren her, da. For det, altså, ikke for å si noe stygt om den avløseren, men ja, han kunne ha vært takken to smartere. Jeg håper på neste farming simulator som kommer, at de slipper en slik, at de har ferdig innebygd, da, i spillet, at det er en smart avløser som kjører. Så det vi skal gjøre nå, at vi skal bare få, oi, sånn, sette meg fast i traktoren. Vi skal bare få, det var da voldsomt. Det var en skikkelig merkelig bøgg. Tømt hengeren, det var det jeg ville si da. Nå skal jeg ikke stå med dette over natta, fordi at da kan det hende da at det blir regn, og så, ja. Men jeg får prøve å unngå akkurat det. Så da skal vi bare få gønna oss ut på. Ja, vi kan kjøre her, for her var det ganske greit. Og så er det jo så kort ned til grisene med da, at det er ikke akkurat så det er noe fryktelig lengde, slik som det var når vi kjører med potet. For det var jo, det var egentlig en ganske god lengde å kjøre for hver gang han skulle stå tømme et lass. Så det er mer positivt da med at vi driver oppi her. Hadde det vært jeg selv som hadde sådd opp alt da, så hadde vel poteten med vært sådd oppi her. Da hadde det vel vært på et sånn nabojord uten, rett rundt her. For da hadde det alt vært lettvint tilgjengeligt, og ting hadde vært så utrolig mye kjappere da. Men det skal jo ikke være enklest og kjappest hele tiden. Nå blir det kjedeligt å se på. Sånn, skal vi se. Men vil den ikke ta imot? Da må vi få fikse opp i et av dere der, sett hvor problemet er. For det der er jo ikke rettikt. Men jeg skal få sett bare til neste gang, for nå det begynner å bli så smått med tid for oss her, så da tror jeg bare at det blir litt avrundere der. For ellers så blir det bare surr for oss at. Sugar beet and potato. Jeg skal se på dette her, som sagt, til neste gang, så skal vi nok få ordnet opp i det. Så da tror jeg det at vi avrunder her, og det har vært en liten slektere drar inn på slutten til episoden, men det får det bare være. Så frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sees vi da. Ha det bra!